her har jeg 2 hyller med sminke og sånn ting. Og så et bilde fra de jeg gikk på konfirmasjon med. Penner. Og så smykkene mine og ringene mine tror jeg oppi der. Senga mi. Fin. Og så er det den der iPod-høyttaleren. Og den må jeg lese her. Så er det inni der det skapet mitt med tøy, men dere trenger ikke å se inni der. Kjolestativet mitt. Og så vesker og noen englevinger jeg fikk til konfirmasjonen. Kan sikkert forklare det en annen gang. Jakkene mine, eller noen av dem. Og så den fikk jeg jo til konfirmasjonen. Det kan jeg forklare senere. Hei, Pia.